Kjære elever på fjerde skole, vi har jo fått nyheten som dere også har fått, at dere som har kommet til oss til høsten, og vi gleder med oss kjempevidt. Skjevik skole venter på både dere og lærerne deres, og vi skal gjøre alt vi kan for å ta dere godt imot. Jeg jobber i miljøteamet på Skjevik skole. Hver morgen så står vi og tar dere imot og sier god morgen. Og jeg gleder meg veldig til å bli kjent med miljøarbeiderne deres som skal følge etter dere. Nå hadde jeg tenkt jeg skulle vise hvor dere går innen på morgenen. Da vi er enden av ungdomsskoleganger, og nå skal jeg vise dere kantineområdet. Vanligvis kan jeg fått oss å danse i kantinene før. Nå er det liksom koronatider, for nå er det jo helt riva. Men her sitter vi og spiser lunsj, og jeg sitter inne i fine kuster og kjapt kort. Var det husken? Her borte, så sitter tiden etter ofte vi har en sofa. En stor sofa, og det har også en sofa jeg har enda. Hei, hei, velkommen til kantina. Her får kjøpe sjokolademelk, og god mat. Kolosseum, kinosal,